Nei, måtte bare resette matbrunner og... Og så står også den også i tillegg, så... Ja. Thank you.
Jetzt vorne stehen, ne? Ich werde mit einer Liste finden, hör ich.
Og så har du en kjort i tillegg da. Dette altså helt i utkanten av Merida. Det slutt på bebyggelsen i denne enden av byen. Nå ligger vel en ganske fin sykkelsti her. Og nå fikk jeg mye vindsut. Nå greit det å ta på. Bilforhandler er aldri blitt noen ting av. Der ligger en vekk av, der ligger to vekk av. Så er det en her, og så er det en vekk av døren.
at jeg har vant til å se det, og det ikke sånn at jeg har vant til. Ja, det er jo for det, men det er jo ikke noget. Ja, og det er jo kun at gå ud.